Et piano. Hun maler av og til. Maler. Av. Katten spiller. Katten spiller. Piano. Av og til. Jeg lager mat. Jeg lager mat og til. Spiller du? Spiller. Faren min spiller. Faren spiller piano. Og moren min spiller. Moren spiller aldri piano. Spiller du gitt? Spiller du gitar? Gitt. Hun spiller gitt. Hun spiller gitar. Gitar. Hun. Med. Jobb. Lærer. Broren min spiller. Broren. Spill. Gitar. Broren. Min. Spiller. Spiller. Gitar. Faren. Pia. Min. Spiller. Piano. Av. Og. Til.